stakkar. Han skjønner ikke at du snakker med ham. Harley, det kommer til å bli slitsomt, men det er for de eldres skyld. Mm. Wow! Unnskyld, jeg trodde du kanskje var kald. Nei, jeg er ikke kald. Jeg chillet litt før squashkampen. Jeg hører på Bieber. Ja, den gutten vet hva han gjør. Dette er den beste biten. Dette hadde jeg ikke ventet meg. Og dette hadde ikke jeg ventet meg. Hei, jeg er Kelly. Velkommen til Gyllen Horisont. Dere må være familien Diaz. Ja, vi er så glade for å få hjelpe til. Forresten tok det oss 10 minutter å parkere. Kan det trekkes fra frivilligtimene? Nei, men vi betaler. Og jeg skjønner, mange tror det å være frivillig er det å skjære opp mat til gamle surpumper. Så de gamle surpumpene kan skjære selv? Faktisk så er våre beboere veldig aktive. Du sier ikke det. Slåball, strandtur, keramikk. Hva, ingen fotmassasje? Spa er på tirsdager. Harley, når det er tid for at pappa og jeg skal flytte til Gyllen Horisont, og dere bare har råd til én, så er jeg fus. Jeg vet ikke hvorfor dere trenger oss. Slik jeg ser det, så burde beboerne deres være frivillige i vårt hjem. Med dere kan de være i kontakt med yngre mennesker. Det er kjempeviktig. De elsker å lære noe eller bare få besøk. Dere burde begynne med herr Kibbenshaw. Spiller du også squash? Spiller i squash? Jeg jobbet ikke skjorta meg i 50 år for å løpe rundt etter en ball som om jeg var en golden retriever. Alt her er gå, gjør og rør deg, så ungene mine ikke skal skjemmes for at de ikke besøker meg. Alle roser har torner. Du, Kelly. Hei. Skal jeg ta deg med på swing-teamen vår, så får du truffet resten av gjengen, he? Ja, bare de ikke kommer for sent til den internasjonale buffeten. Det er sant som man sier. Man blir glad av å være frivillig. Se Harley i midten, og for flere kule videoer, sjekk ut YouTube-kanalen vår og Disney Channel-appen.